Åge Hareide, hvordan går det med spillelogistikken i Rosenborg for tida? Det går veldig, veldig bra, så vi snart kvitt den 31. mann siden Mikkel tok over i 2019. Da. Så dette går alldeles glimrende. Vi kvitt oss med kontinuitetsbærere som Tore Reginusen og Pål André Helland og siste mann og Erik Botheim, som vi fikk jage opp til Bodø-Glimt. Før det Mark Jensen, Birger Melling. Beste spissen vi har hatt sammen med Gvenderås, og dette går akkurat veien. Det er ikke nok med at vi har blitt kvitt den, vi har gitt bort de fleste gratis, altså. Må jo være litt snill med årene, jeg vet, gavmild. Det er Rosenborg sånn, altså. Men Rosenborg skulle jo primært være et lag bestående, et lag av og for trøndere, og nå nærmer det seg sesongstart, så hvordan ligger den saken an? Personer har aldri likt trøndere, altså, det skal være helt ærlig på. Altså. Når du er født på Hareid på Sunnmøre og bor i Nordbyen i Molde, altså, så må du tenke på å ha et godt naboskap. Så, vi prøver å kvitte oss med alle trønderne. Da, så, hvis noen vil ha kontakt og ta over ja, Markus Henriksen og Per Siljan Skjelbred, så det, bare send meg en sms, altså, så skal du få den gratis. Altså, med kasse Prosecco på kjøpet. Ikke Prosecco, det er sånn... Det er sånn at de drikker sånn damene, de liker sånne spillere som altså, tripper rundt på høye hele, altså. På noen kasser og famous grues, og vi håper vi er kvitt i før seriestart, da. Nå har vi da tradisjon for musikalske innslag i den serien her. Har du forberedt noe? Vi skal lage en liten sånn bri på en trøndersang, da må jeg prøve å integrere meg her oppe i Vartebyen og Mokasinbyen og sånne ting. Da. Så dere må følge med aller siste linje. Det er på mange måter et sånn metafor for policyen i Rosenborg fremover. De ser vel helsom så at en lengte til det sted. En vaks opp da han var liten, det er ikke noe å gjøre med det. Og skulle du nå være født her et sted i Trøndelag, så kommer det bli en jeg lager selv, altså. Da vet du at din skjebne var i ulag denne dag. Da vet du at din skjebne var i ulag denne dag. Bort med trønderne, altså. Velkommen til Lerkendal, altså.